Jeg vil snakke med deg. Får du ikke lov av Morbi å snakke med fremmede? Du. Ikke rør meg. Så ikke skader deg, jeg vil bare snakke. Greit. Er du klar over hvor mye bråk du lager? Jeg lager bråk. Dere pressefolk har vært etter meg helt siden jeg vant den jævla skrivekonkurransen. Jeg var 16. Hva om bryr seg hva jeg mener? Ganske mange som bryr seg om hva du mener. Ja, men det jo ikke min feil. Hvis ikke dere hadde skrevet om det i avisen, så hadde jeg ikke fått så mye oppmerksomhet. Ser jeg ut som en reporter, synes du? Nei. Du ser mer som en purk. Purk, ja? Ja. Du hadde vel hatt en uniform? Ser du noen pistol? Nei. Du må gjerne legge meg i bakken og ransake meg, hvis du vil. Nei, jeg tror deg. Hvem er du da? Henrik Olsen. Jeg jobber for Oppstad. Ja, jeg har sett deg i nyhetsavisen faktisk. Å ja? Faren min har arbeidet for Oppstad. Ja, nå begynner du å skjønne. Du vil vel ikke at han skal havne i trøbbel? Hva mener du? Nei, de prøver jo å fremstille oss som en sånn kristen kult. Og så plutselig kommer du inn som sånn glad nabolagsartist. Jeg er ikke artist. Det er bare det avisen tror. Men media prøver jo også å ta dine ideer og sette faren din i et dårlig lys. Og da gjetter jeg at det vil ta så dårlig ut for deg og Ropstad også. Ja, du er ganske smart på å være 16 år, du. Se der, ja. Skal du be om mobilnummeret mitt også, eller? Kanskje det, ja. Men først må jeg be deg om en tjeneste. Ok. Det er at du er litt mer forsiktig med hva du skriver og sier. Jeg skal prøve mitt beste, herr Olsen. Henrik. Henrik. Du går ikke som en 16-åring heller, du.